Det en regel som sier at når du kommer inn i det rommet her, så er du nødt til å male litt. Eller, altså når du er på besøk i det rommet her for første gang, eller egentlig generelt, så er du nødt til å male litt. Regelen er sånn at jeg sier du kan få male på det eller det, og så maler du. Det er alt fra kjæresten til venninne som dyppet fingeren i maling og gjorde sånn, til Rebecca som maler store ting over det hele, og så er det andre som maler et stort felt med et eller annet, og så er det noen som stiller seg opp og maler liksom et eller annet objekt. Jeg hadde besøk av noen studiekamerater i helga, 3 stykker, og det var skikkelig trivelig. Vi hadde ikke sett hverandre på alt for lenge, og de hadde ikke vært på besøk her før, så de var nødt til å male. Synd, beklager seg, det er ikke jeg som lager reglene. Jo, det er det, og regelen er at du må male. Det jeg gjorde da, jeg har nå 2 bilder som er ganske godt påbegynt. Det ene har fortalt meg hva det vil bli. For bilder snakker til meg, det har vi snakket om før. Det har sagt hva det vil bli, så det er det ingen som får lov til å borti. Og så er det til som ikke helt har sagt hva det vil bli enda. Men hvor jeg føler at jeg vet hvor jeg er på vei, så derfor så hadde jeg ikke veldig lyst til å gi fra meg det heller. For greia er at når du har vært her og malt, så er det jo en stor sannsynlighet for at det du har malt blir malt over. Men det vil ligge der, og det vil gi meg impulser til å male opp og rundt. Så det jeg gjorde var at jeg tok fram et nytt lerret. Det siste nye jeg har, tror jeg. Ja. Jeg har utsatt å begynne på det, fordi jeg kjøpte et annet format enn jeg er vant til. Fordi jeg må prøve å liksom gjøre andre ting også. Og vanligvis så jobber jeg på lerreter som er 1 gang 1 meter. Og alle andre formater gjør meg litt forvirret. For det er noe med hvordan, altså, et kvadratisk lerret som du snur på, det vil på en måte ikke endre karakter så veldig. Tingene på det vil kanskje forflytte seg, men formatet vil fremdeles være det samme. Hvis du har et avlangt format, så vil det skifte helt karakter i det du setter i høydeformat eller i breddeformat. Og det er litt skummelt. Men i hvert fall, jeg tok frem det siste lerretet, og sa, vær så god. Og så det veldig skremt ut, fordi det var et helt hvitt lerret, så jeg bare sa, ok, men da skal jeg begynne litt, og så slang jeg på et eller annet, og sprayet litt vann på det, og så, vær så god. Og det var veldig koselig å se på at de malte. Jeg filmet dem litt. Og så er det så utrolig fint, fordi det de har malt til sammen er ikke veldig vakkert, men det var ikke det jeg ba om heller. Ikke sant? Det jeg ba om var et eller annet. Så de malte det de fikk lyst til å male, og det er koselig, for nå kan jeg få noen impulser som jeg ellers ikke ville ha fått, ikke sant? Fordi det jeg alltid begynner jo alltid med, det ga mening, gjorde det ikke? Ja. Det jeg mener å si da, er at jeg begynner jo alltid på omtrent samme måte. For når jeg starter så har jeg jo ikke helt klart for meg hva jeg skal male. Det hender jeg liksom har en sånn grunntanke, men det er sjelden at det egentlig har en særlig innvirkning på de første lagene likevel. Fordi jeg jobber jo lag på lag. Det har jeg lært av boka til Flora Bowley, og det er en teknikk som jeg synes er utrolig frigjørende, og rett og slett veldig bra for meg. Jeg lager bra ting når jeg gjør det på den måten. Og på en måte, jeg begynner alltid et bilde ved å velge meg en sekundærfarge, og si det første laget skal ha den fargen. Da bruker jeg den sekundærfargen og de 2 primærfargene som du kan lage den sekundærfargen med. For eksempel så kan jeg si jeg vil ha et lilla lag, og så jobber jeg med lilla, rødt og blått. Og så vil jeg ta de 3 andre fargene i fargesirkelen og jobbe med dem i neste lag.
og så fortsetter jeg sånn frem og tilbake til jeg får noen andre impulser da. Jeg kommer gjerne til å ha lagd 3 eller 4 lag. Da er det som regel bare det første som på en måte dekker hele flata, og kanskje ikke det engang. Men det jeg har fått nå da, er jo noe helt annet. Jeg gleder meg så innmari til å begynne på det maleriet. Sånn at derfor så er det jeg skal gjøre i dag. Og hvis jeg er heldig, så får jeg nå vist frem det laget jeg legger nå, og så kan jeg fortsette å filme når jeg jobber på det, og så kanskje lage en speedpaint-video av det sånn i fremtiden.